Ja, tusen takk til deg, Tore, og tusen takk for introduksjonen. Det stemmer nok det. Det sitter noen der i salen her som var med på den 40-årsgaven. Og jeg har som sagt prøvd å bytte den da uten særlig hell. Så er det sånn at vi har forskjellige talenter, og jeg var litt i tvil når konferansieren nå skulle dele ut musikk. For det dere ikke vet om Tore, det er at han driver og satser på en helt ny karriere for tida. For inni stortingsgruppa til Arbeiderpartiet så har vi et eget dansband. Det heter Jens Helgas, og den som er sologitarist i det ensemblet, det er da Hagebakken. Og det er et ganske eksklusivt orkester som har et ganske eksklusivt publikum. Så jeg trodde kanskje de nå hadde liksom tenkt at de måtte spre budskapet enda mer, så de hadde utgitt CD, men sånn var det altså ikke. Men dere, tusen takk for invitasjonen til å være her i dag og snakke på 10-årsjubileet til Sildungen-konferansen. Jeg fikk lov å være med på en hyggelig middag i går kveld, og der var det også mange som snakket om det som har skjedd i miljøet her disse 10 årene, og at det er flere jubilanter. Og det er bra at vi har noen miljøer i Innlandet som går foran. For det er jo, sånn som jeg ser det, noen litt skumle trekk i det området vi nå befinner oss i. Vi ser at det er flere arbeidsplasser som forsvinner. Tore og jeg var for 14 dager siden oppe i Nord-Gudbrandsdalen og Midtdalen, og der var det ikke langt mellom bedriftene som hadde måttet ha lagt ned. Vi har sett at Nammo har hatt noen permitteringer. Ser direktøren i Hapro, som heller ikke har vært uten det, som er en av de store arbeidsplassene her. Og senest i går så vi om Landsag, som har utfordringer. Og min egen, i hvert fall tidligere arbeidsplass, Aditro, har hatt lønnskutt på alle ansatte. Det er et trekk som det er grunn til å dvele ved, og som det er viktig at vi har fokus på, og det er viktig at vi har fokus på det som går bra, det som kan bidra til at vi snur utviklingen. For det er ingen tvil om at hele innlandsregionen har noen utfordringer. Jeg så på tallene før jeg skulle hit. Hvis vi måler fra 2005, og det gjør jo vi ofte da, så er det sånn at i Hedmark så har det ikke vært vekst i privat næringsliv i den perioden. I Oppland så har det vært 1,5% vekst i privat næringsliv. Det er mye svakere enn resten av landet. Så har det vært forholdsvis stor vekst i offentlig sysselsetting på både henholdsvis 10 og 12%. Men bildet er jo at vi står overfor noen krevende runder i dette området. Så er det jo sånn at det har skjedd mye i næringslivet og arbeidsplass på sysselsettingssiden i landet i den perioden som vi nå har hatt ansvar for. Og som jeg sier, vi liker jo å måle der. Det har vært 330 000 nye arbeidsplasser. 110 000 av dem har kommet i offentlig sektor. Skal si litt mer om det etterpå. Men 220 000 har kommet i privat sektor. Det er en formidabel vekst som vi knapt har sett maken til i en sånn periode. Men utfordringen er at den veksten kommer veldig skjevt. Innlandet blir på mange måter i en skygge, og det må vi ha fokus på. 110 000 nye arbeidsplasser i offentlig sektor. Det har vært en villa politikk. De har kommet i pleie- og omsorgssektoren, i helsevesenet. Vi behandler 1,7 millioner flere pasienter nå eller i 2005. Det er klart vi trenger noen folk til å gjøre det. Men det er dannet, så jeg skal bare bruke innledningen min nå, før jeg skal si litt mer om det med IKT. Det er altså avkraftet noen få myter. For det er altså ikke sånn at offentlig sektor har vokst på bekostning til privat sektor når vi ser Norge under ett. Offentlig sektors andel av sysselsettingen var 30% i 2005, er 30,2% nå. Det er noen andre myter også som det er viktig også å dvele litt ved når vi skal se på hvordan vi skal utvikle oss. Det er jo en myte som går i Norge at vi har veldig mange som er utenfor arbeidslivet. Ja, det er en del som er utenfor arbeidslivet i Norge, men det har ikke vært noen eksplosjon. Når vi ser på tallene, så er det altså sånn at i 2005 så var det 10,2% av arbeidsstokken som var uføretrygda. 10,2%. Når vi ser det i 2011,
så er det 9,5% som er utenfor arbeidslivet. Det har faktisk vært en nedgang når vi måler i antall som er sysselsatt og antall som er i arbeidsfør alder, men det har jo vært flere, for vi har vært nesten en halv million flere på ganske kort tid. Det glemmer vi ofte når vi lager noen sånne tallframstillinger. Ungdomsarbeidsledigheten, og det at folk er utenfor arbeid som unge, er jo en kjempeutfordring. Men heller ikke der har det vært en eksplosjon blant unge som er uføretrygda. Tallet har altså økt fra 1,09 til 1,12%. Det er en økning, men heller ingen eksplosjon. Dette har vi jo fått det av grunnen til at vi har såpass gode tall i Norge, er jo at vi har arbeidsplasser som ungdom søker til, og vi klarer også å gi folk som normalt ikke er i, de som står i første rekke for å bli sysselsatt, muligheter for det vi har gode ordninger for å få folk inn i arbeidslivet. En siste myte jeg har lyst på også å si noe om, for dette, mange ser jo til Norge, vi snakket litt om det i går, det er mange utenfra som kommer til Norge for å se på det vi får til. De nordiske statsministerne er i Davos for å fortelle hvordan vi får til å ha høy sysselsetting, høy velferd, et forholdsvis moderat skattenivå, hvordan den norske og den nordiske modellen fungerer. Og det er jo mange som sier at dere får til det her i Norge fordi dere har oljen. Dere er heldige. Vi har på mange måter vunnet i lotto. Da tror jeg det er også viktig at vi minner hverandre om at det er jo noen andre land som har hatt naturressurser. Det er jo ikke sånn at Norge er det eneste landet som har funnet olje. Men vi er også en av de få landene som har klart å styre inntektene sånn at vi drar nytte av det alle sammen. Men det som er den store forskjellen på hvorfor det går såpass bra i Norge, hvorfor vi har så høy sysselsetting, hvorfor verdiskapningen er så stor, det er faktisk ikke oljen. Og dette her er ikke noe jeg har funnet på, støttet og kokt ihop ned på gran. I en dag jeg tenkte at jeg skulle møte både fylkesmannen og fylkesordføreren som er kvinner. Nei, grunnen til at det går såpass grått i Norge, det er kvinnene. For når vi har fått Finansdepartementet, og de pleier ikke å ta i, altså, de drar liksom ikke av når de regnemaskiner bort til Finansdepartementet setter i gang. Men når vi har fått dem til å regne på, hva betyr kvinnelig sysselsetting? Og vi ser på forskjellen på kvinnelig sysselsetting i Norge kontra OECD-landene, så har vi 18% høyere sysselsetting på kvinnene enn det OECD-landene har. Og det betyr like mye som oljeinntektene våre. Og det at vi har bygd ut en velferdsstat som gjør at kvinner kan være arbeid, det er utrolig viktig for den velferdsutviklingen vi har hatt i Norge. Så uten kvinnene så ville vi altså ikke hatt det. Det som er forskjellen på Norge og mange andre land, det er ikke at vi har naturressurser. Det er det mange andre som har, men vi har sørget for at det er stor kvinnelig sysselsetting. Det må dere passe på. Her er det jo... Det er i hvert fall flertall mener her sånn, så dere må huske på det, at det er utrolig viktig å legge til rette for at vi har kvinnelig sysselsetting og i Norge. Så står Norge foran noen store omstillinger. Det dere ser i innlandet, det vi ser i innlandet, viser jo det. Jeg så også at A-pressen skal gjøre endringer. Det å jobbe i pressebransjen, det å jobbe i medieverdenen nå, må jo være noe av det mest spennende som finnes. Hva er morgendagen innenfor mediebransjen? Kommer vi til å ha papiraviser? Eller kommer vi til å lese avisa våre på sånne greier som dette her? Det er et bilde på at vi kommer til å måtte omstille oss. Og når vi skal omstille oss, så trenger vi jo nettopp det som står. Jeg vet ikke om dere la merke til det. Da Hagebakken sto her og den der greia sto på, så sto det lokal kompetanse. Da Sverre Narvesen sto her, så sto det kraft. Og jeg tenker at det er ganske mye bedre. Eller det jeg opplevde en gang jeg var ordfører, jeg må fortelle dere det. For vi var jo ordfører sammen, noen av oss, rett etter OL. Og da skulle vi også høre et foredrag om hvordan vi kunne omstille innlandet. En av de tidligere OL-direktørene skulle
predike om det her. Og det var før sånne videokanoner var montert under taket, og det nesten bestandig fungerte. Da var den stablet opp på sånne bøker i midtgangen, og det var en tidligere OL-direktør som da skulle holde foredrag og skulle koble PC-en sammen med det her, og det gikk ikke. Så etter noen forsøk så ga han opp, men da sto den der og lyste, og da sto det no input i panna. Så... Gjennom hele foredraget så lokal kompetanse og kraft var i grunn bære å se. Men vi trenger lokal kompetanse, og vi trenger kraft til å kunne omstille oss. Og jeg har lyst til å si litt av dere om noe av det jeg jobber med sånn i det daglige. Da, og det er jo i tillegg til det som ble ramset opp i titan min, så har jeg, jobber jeg mye med IT og IT-politikk. Og jeg tror at IT-politikken, IT-næringen, er jo det som har bidratt mye til den omstillingen vi har hatt i Norge. Det, alt det dere har gjort i Raufoss-miljøet på automatisering, det skyldes at vi har tatt i bruk IT på en helt annen måte enn tidligere. At norsk olje- og gassindustri er helt i front, det skyldes jo at vi har tatt i bruk IT til å utvikle sektoren. Så IT betyr utrolig mye, og det er en veldig rask utvikling. Det er veldig spennende å jobbe med IT, og IT-bransjen er en stor bransje. Og til dere som er i virkemiddelapparatet som er her, så må dere ikke glemme det. IT-bransjen er den tredje, i hvert fall hvis vi tar med IKT-bransjen, er den tredje største bransjen i Norge. Det er 73 000 ansatte, og det er 11 300 bedrifter. 88% av dem har mellom 1 og 4 ansatte. Det er altså små bedrifter, og du finner dem i Oslo, og du finner dem øverst i Gudbrandsdalen og i Nord-Norge, og du finner det alle steder der det er muligheten til å koble deg på internett. Vi ser en veldig rask utvikling. IKT gir store muligheter til å skape sysselsetting også ute i distrikta, men fortsatt så er det sånn at 50% av arbeidsplassene er i Oslo og Akershus området. Når vi tenker på telefonen vår, så tipper jeg at de aller fleste av dere som sitter her har en smarttelefon. Den hender vi bruker til å ringe med. Men dere bruker antageligvis det veldig mye annet enn å ringe med. De sjekker internett, de sjekker mailen deres, dere sjekker været, de lurer på når fly på Gardermoen går, om det er forsinket, og så videre. Det er jo et bilde på noe av det som er trekket innenfor IKT-næringen. Smarttelefonen vår kommer til å bli utviklet til veldig mye mer. Jeg var i USA nå. Der så jeg smarttelefoner der du kan ta ultralyd på deg selv på, som du kan koble til blodtrykkssensorer på kroppen din, som sender da dataene rett inn til fastlegen, sånn at du kan ha full overvåkning. Telefonen vår kommer til å bli et helsehjelpemiddel, som vi ikke har helt skjønt. Vi ser det i Oslo nå, der noen av bankene prøver ut telefon som småpengekort, der du i stedet for å putte kortet ditt inn når du skal ta den kaffelatten og du ikke har kontanter, så kan du bare holde telefonen din bort til en leser, og så har du blitt belastet. Dette er bare eksempler på noe av det som kommer til å bli utviklet ganske snart. Vi har biler i dag som kan sende melding til 113 når vi kjører ut eller trenger hjelp. Vi har vaskemaskiner som automatisk måler opp vannet vi skal bruke, og hvor mye vaskepulver du trenger å ha i. Vi kan bruke strømnettet til å skrute av varmtvannsbeholderen, og vi kan etter hvert begynne å montere inn sånne RFID-brikker i det meste vi har, sånn at vi kan sende radiosignaler. Det kan du ha i passet ditt, du kan ha det i klær dine, du kan bruke det på varelager, sånn at det der å telle varer, det å bestille, det blir helt overflødig, for du har elektronikk og dingler som løser det meste. Noen av dere har kanskje sett det brukt på posten når de skal finne ut og pakke av deres ære. Noen ganger er det nok akkurat på det posthuset der det skulle ha vært, men da går det altså an å finne ut og pakke nære ved hjelp av sånne RFID-brikker. Når vi begynner å kunne få det inn i klær i skor, så kan det jo gi noen utrolig spennende muligheter, men også noen ganske skumle muligheter til å ha kontroll på hva vi driver med. Vi har sett at biometri blir mer og mer vanlig å bruke til identifikasjon, ikke fingertippen nødvendigvis, men nå har man lagt
biometri som du kan bruke, for eksempel ganglag. Du klarer også å identifisere oss på hvordan vi går. Du kan bruke irisen i øyet, og du kan bruke handa. Når jeg var i USA for ikke lenge siden nå, så har de i hver eneste sykebil i USA en liten kopp som er en leser, der du bare legger hånda di på, og pasientjournalen din er oppe i sykebilen. Det sier noe om at det er noen muligheter som kommer og som går veldig raskt. Jeg har jo vært, som Tore sa, 4 år i helsedepartementet. Og en av de tingene vi så i helsedepartementet, som er veldig kostbart på for helsevesenet, er alle gamle tanter og onkler som bryter av lårhalsen sin. Det er veldig krevende. Det tar veldig lang tid å rehabilitere det. Det koster mye penger. Og da kan vi jo tenke, hvordan kan vi bruke teknologien til å unngå at vi får såpass mye lårhalsbrudd? Det går an å gjøre det på litt andre måter også. Jeg lærte bort i Sverige at der hadde en kommune registrert når lårhalsbruddet skjedde over året. Det var en kjempetopp. Vet dere noen den var? Adventshelga, da alle gamle tanter skulle klatre opp og henge opp julestjerna. Den kommunen ansatte en sånn julestjerneopphengsvaktmester som reiste rundt og hengte opp julestjernene for alle gamle tanter, og antall lårhalsbrudd ble dramatisk redusert. Altså, dette er ikke tull. Men det hender jo gamle tanter bryter av lårhalsen sin andre ganger av adventshelga også. Og tenk på bilindustrien som har laget airbagger. Ikke sant? Hvorfor kan ikke den teknologien tas i bruk når det gjelder tøy? Hvorfor er det sånn at vi har vinterdekk på bilene våre, mens uteskoene våre er det bare ett mønster i? Så dette er bare noen eksempler på det jeg tror det går an å tenke når det gjelder innovasjon i offentlig sektor. I Norge har vi en veldig IKT-kompetent befolkning. Selv de aller eldste av oss bruker IKT i det daglige. Mobiltelefon, internett blir brukt. Det er en kjempemulighet å koble en veldig IKT-kompetent befolkning med innovasjon. Innovasjon knyttet til helse. Innovasjon knyttet til hvordan vi styrer trafikkstrømmer. Det er jo sånn, sies det, at du kan redusere behovet for utbygging av vei veldig mye i byer hvis du klarer å styre trafikken. Og i og med at vi kjører gjennom bommer, så vet jo noen hvor de store bilstrømmene er hen. Så hvis vi klarer å sette dette her i system, så vil vi kunne gjøre endringer også når det gjelder miljø. Landbruket i Oppland er jo blant de som er mest IKT-intensive. Det er ikke så mange som tenker på, men gå inn i et moderne fjøs nå, så skjønner du at IKT er ikke noe som er forbeholdt high-tech-industrien. Så vet vi at her er, og det er mange som skal si mye om fremtiden, men IKT og det som produseres, de nye tjenestene, der vi ikke i dag helt skjønner hva er, det er jo det som skal bidra mye til veksten ute i Europa. Et godt eksempel på det er strømming til musikk, eller streaming på utenlandsk. Norge er det første landet i verden der inntektene fra å strømme musikk er større enn å selge plater, CD-er. Og dette er bare begynnelsen på et stort bilde. Ta nye tjenester som kommer til å komme, der vi kommer til å bruke IT-baserte, internettbaserte løsninger for å utvikle nye produkter. I det offentlige, alle vi som sitter her sånn som representerer offentlig virksomhet, så samler vi inn mye data. Har store datafiler med både det ene og det andre. De datafilene er gull verdt for de som skal lage nye tjenester. Når vi hadde et offentlig utvalg nå, som jobber med det her, og ser på hva vi i det offentlige sitter med av datafiler som kan viderebrukes, så brukte de Innovasjon Norge som eksempel. De fikk dataene til, det var ikke noe å gi bort, for skattebetalere har betalt for det. Og det går an å lage utrolig mange nye tjenester til det. Når Kulturdepartementet frigjorde fila si med idrettsanlegg som har fått spillemidler, så gikk det altså 3 dager, så var det noen som hadde laget en ny app
og du kunne finne ut hvor nærmeste tennisbane var. Og så er det noen som tenker, ja, hva er det du prater om nå? Er ikke dette her bare noen sånne morsomheter? Nei, dette her er den nye verdenen. I EU så regner man med at verdiskapningspotensialet på å viderebruke offentlige data er 26 milliarder euro. Vi har noen tall fra Norge også. Jeg er ikke helt sikker på dem. Men det vi er helt sikre på, at her er det mange verdier som kan skapes basert på helt nye tjenester. Og det er de dataproduktene vi i går ikke visste vi trengte, men som vi i dag ikke skjønner hvordan vi klarte oss uten. Så en oppfordring til dere, frigjør dataene deres. Det finnes systemer, data.norge.no, systematikk for å legge inn. Her er det veldig mange muligheter til å lage helt nye næringer, og dette er næringer som er veldig lite avhengig av å ligge midt i Oslo eller noen av de store byene. I EU så regner man med at 50% av produktivitetsveksten der skyldes IKT-løsninger. Og hvis vi tror at noe av det samme kan være tilfelle i Norge, jeg vil jo tro at i hvert fall de som sitter på første benk her vil ha en formening om det. Men hvis vi sier at det skyldes, det er ikke 50%, men 10% da, så betyr det at det utgjør 15 milliarder kroner av BNP-veksten fra 2005. 15 milliarder. Og da har vi tatt dårlig i. Og McKinsey har sagt at for hver arbeidsplass som blir rasjonalisert bort på grunn av IKT, så kommer det 2,6 nye arbeidsplasser. Så har jo vi i det offentlige er selvsagt en stor rolle for å kunne effektivisere måten vi driver offentlig sektor på. Og i stedet for å sende folk rundt omkring i Norge med nye arbeidsplasser, så tror vi mye mer på at vi må effektivisere måten vi driver statsforvaltningen på, kommuneforvaltningen på. Og vi la frem inspirert av banka. For banka har jo lurt oss til å bli våres egne bankkasserere i mange år. Vi har tatt over arbeidsoppgavene for dem, og vi er i tillegg fornøyd med det. Det var en god inspirasjonskilde når vi startet arbeid med å skulle digitalisere offentlig forvaltning i større grad enn det vi har gjort. Vi begynte ganske bra i Norge. Når vi har sett på de statlige tjenestene som har stort volum, der kunder bruker oss mye, så har vi klart de 13 av de 15 største tjenestene er digitalisert. Så det er mye godt arbeid, men så stopper det opp. Vi lente oss litt tilbake. Vi hadde ikke det presset som resten av Europa hadde med effektivisere, fordi vi har inntekter som gjør at vi har ikke behøvd. Nå har vi tatt et grep, lagt frem et digitaliseringsprogram for at vi skal få offentlig sektor til å lage flere digitale løsninger. Og det gjør vi jo fordi vi ser at på sikt så er vi nødt til å flytte arbeidskraft fra byråkratiske arbeidsoppgaver og over i tjenesteproduksjon. Et annet bilde jeg pleier å bruke, det er jo at vi trenger 120 000 flere ansatte bare i pleie- og omsorgssektoren de nærmeste 25 årene, eller om 25 år. Til sammenligning er det 70 000 arbeidsledige i Norge. Og det er noen andre deler av offentlig sektor som også trenger arbeidskraft. Hvis vi skal få til det, så må vi flytte arbeidskraft innad i det offentlige. Da er vi nødt til å digitalisere. Det er en grunn til å sette i gang mer digitalisering. Den andre grunnen er jo at folk kommer til å forvente det. Folk kommer til å forvente at de skal samhandle med offentlig sektor via iPaden sin, og ikke køen på et offentlig kontor. Så vi gjør noen ganske enkle grep nå. Vi har vedtatt i regjeringen, vi har fortalt om det før. Jeg er ikke helt sikker på om alle skjønner hva vi har bestemt. For hva er det vi har bestemt? Jo, innen 2014 skal all statlig virksomhet, alle skjemaer som skal inn, der du har mer enn 5000 innsendinger i året, være digitalisert. Ganske enkelt. Sånn er det. Statlig sektor må følge opp. Så har vi gjort ett grep til. I dag er det sånn at staten sender masse brev til våre kunder. Det er noen NAV-folk her. Dere er jo postens beste kunde. 12 millioner brev, 24 millioner utbetalingsblanketter,
sendes fra NAV i posten til enkeltbruker. NRK sender ut 1,9 millioner sånne bankgiro-greier. De fleste av oss får dem med kryss på, for da vi har dem som autogiro, to ganger i året. 3,8 millioner brev. Fra 2014 skal hver enkelt nordmann ha en digital postkasse, der alt dette her skal styres inn i en digital postkasse. Det er en kjempeendring. Og jeg sier, jeg tror ikke alle helt har fått med seg hva det betyr. Dette gjelder statlig sektor. Vi går gjennom alt regelverket, ikke alt regelverket, nå ljuger jeg, for det er ganske mange lover i Norge, men vi tar det mest relevante regelverket for å fjerne alle hindringer for å få til den type digital kommunikasjon. I dag er det jo sånn at hvis du sender et e-post til en bruker fra det offentlige, og den e-posten ikke er åpnet etter 7 dager, ja, da må du skrive den ut på papir og sende den i posten. Det er ingen som står på postkassa. Min er på Grymer og passer på at jeg åpner den hver 14. hver 7. dag, men sånne regler har vi. Sånne ting blir fjernet nå for at vi skal få fart på digitaliseringen. Vi gjør store grep på å få samhandlingen mellom de offentlige virksomhetene til å bli bedre, sånn at vi skal kunne gjenbruke opplysninger, sånn at du som bruker skal oppgi informasjon om deg selv på ett sted, og alle offentlige etater skal bruke de opplysningene derfra. Dette systemet blir obligatorisk for næringslivet. Det blir den foretrukne løsningen for innbyggere, men vi ser jo at det vil være noen innbyggere som fortsatt trenger papir, så du kan reservere deg. Men det som blir den foretrukne løsningen blir altså digital post og ikke papirpost. Svær endring. Vi håper å få med kommunesektoren. Jeg skal prate med kommunene i Hedmark og Oppland i morgen. Kommunesektoren i Norge tar store grep for å både samordne kommunene og bidra til å få til samme digitale utviklingen i kommunesektoren. Dette her gjør vi for det vi trenger, som jeg sa, å transformere arbeidskraft. Og for det innbyggere ønsker det, og for det vi ønsker mer innsyn i offentlig forvaltning. For så lenge vi bruker digitale løsninger, så er også muligheten for at innbyggere kan se oss i kortet større. Og bare ta et eksempel på det med å bruke de dataene vi har. Oslo kommune nå har latt et av utviklermiljøene få lov å se på sine data knyttet til byggesaksbehandling. Vær så god. Her er filene våre. Her er alle søknader vi får inn. Så har de brukt det, laget grafiske bilder til hvordan flyten er på saksbehandling. Og her går det altså an å lage mye enklere og mye bedre prosesser bare ved å se det visuelt. Det heter ikke lean, men det ligner jo på noe av det dere gjør i Raufoss-miljø. Når vi gjør dette her, så vil det også være en kjempemulighet for veldig mye til IT-industrien. Her skal det leveres mange produkter som det offentlige vil trenge, og det vil være bra for norsk industri, norsk IT-industri. For hvis vi evner å lage teknologiske dingser som folk kan bruke i Norge med vårt sterke personvern, ja, da kan du være helt trygg på at det går an å eksportere de produktene også ut i Europa og ut i resten av verden, også fordi vi har tenkt gjennom de personvernmessige konsekvenser som ligger der, og det ligger altså til rette for at vi kan få til veldig mye mer. Så bare helt til slutt, for det er veldig mye av de tingene vi nå får på plass vil jo være bra for innbyggere. Elektronisk resept, det at du kan logge deg inn og se på journalen din, det at du kan ha innsyn i det forvaltningen driver med, vil være bra for den enkelte. Men vi trenger fortsatt å utvikle nye produkter, og derfor så har vi nå sammen med Næringsdepartementet og FAD i sammen gått gjennom og laget en strategi for innovasjon knyttet til offentlig innkjøp. Det offentlige kjøper for nesten 400 milliarder kroner i året. Hvis vi klarer å spare 1% på de innkjøpene, så er det 4 milliarder. Hvis vi hadde sendt dem direkte ut av ordførere våre, så skal jeg si det, de hadde vært glad, hadde de fått 4 milliarder til.
Men det å bruke offentlig innkjøp, kjøpe bedre, kjøpe riktigere og evne å innovere, det er en stor utfordring. Vi har hatt noen prosjekter sammen med KS og NHO for å få til mer innovasjon i det offentlige, men vi er ikke gode nok. Innkjøpsregler, tror jeg, er for krevende. Folk er redde for å gjøre feil, og da er det trygt å kjøpe det du kjøpte forrige gangen, for da blir det i hvert fall ikke gærent. Så det vi har gjort nå er å sette ned et offentlig utvalg som skal se på regelverket for offentlige innkjøp. For at jeg skulle ha ordentlig kontroll på det der, så tok jeg en hadlending til å lede det også, for da tror jeg liksom er sånn god folkekompetanse. Vi må gå gjennom, se på terskelverdiene, og vi må se om det er noe i regelverket våre som gjør at vi ikke er flinke nok til å innovere når det gjelder offentlige innkjøp. Her ligger det store muligheter, og jeg håper at næringslivet i Hedmark og Oppland blir med på å bruke de mulighetene som ligger i akkurat det. Vi har noen store muligheter, vi har mye god arbeidskraft her. Det er god samhandling mellom høyskoler og industrimiljøene, og høyskolen på både Gjøvik og Lillehammer er jo veldig gode til å få til god utvikling, og vi har kompetent arbeidskraft. Men vi må fortsatt legge mer vekt på det som går på å innovere og lære innovasjon og bruk av IKT i utdanningene. Så var det veldig flott å høre. Torun her forteller om innovasjon som han jobber med i alle fagene på Gjøvik. Det tror jeg er helt avgjørende. Og vi får til mye. Jeg møtte viseadministrerende direktør i Microsoft i Brussel i forrige uke, og han sier at Microsoft nå ser på tre områder. Det er India, det er Kina, og det er Norden. Så klart, vi har mye kompetanse her sånn. Det gjelder bare å sette det i system og bruke det. Innlandet har en god IKT-akse med å ha fått forsvaret på Jørstadmoen, som er den store IKT-satsingen til forsvaret. Vi har gode høyskoler, vi har miljø på Raufoss som kan drive med utvikling og innovasjon. Så det er bra, men jeg tror vi trenger et felles løft i Innlandet for å systematisere de utfordringene vi har, slik at vi kan synliggjøre det overfor det som er statlige myndigheter, slik at vi kan komme ut av den skyggen vi er, slik at vi ikke om 10 år behøver å si at veksten i Innlandet har vært 1% i privat næringsliv. Vi trenger å systematisere arbeid enda mer, slik at vi skal få mer trøkk på innovasjonsarbeidet vårt. Takk for at dere ville høre på.